I dag øver vi på å hjelpe personer som har problemer i vannoverflaten. Vi øver også på å finne de som har gått under og er savnet. Nå har vi muligheten til å være mange redningsmenn sammen på samme sted. Det er noe vi aldri opplever når vi er på jobb der vi er alene. Her har vi da en mulighet for å utveksle erfaringer og lære av hverandre. Hvis du ser en person som holder på å gå under, måten man kan hjelpe den på er å gi den et flyteelement. Hvis man svømmer bort til denne personen, så er det fort at du blir brukt som flyteelement selv. Hvis du er i stand til å tåle det, er det ok. Men se gjerne rundt dere og se etter noe som flyter.